Hei. I dag så skal vi snakke om stor bokstav. På norsk bruker vi stor bokstav i begynnelsen av setninger. For eksempel, jeg heter, så skal jeg på jeg være stor. Vi bruker det på navn. Ingrid har stor bokstav på i-en. Og navn er ikke bare navn på person, men også på for eksempel byer, selskaper, land. Så i dag skal vi gjøre oppgaven som heter stor bokstav 1. På tastaturet så har du to knapper som heter shift. Du har en nederst på venstre side og en nederst på høyre side. Det er denne tasten du bruker når du skal lage stor bokstav. Nå skal jeg skrive «Jeg heter Khaled». Jeg begynner med stor J. Jeg holder nede skift-knappen og trykker på bokstaven J. Så får jeg en stor J. Så kan jeg skrive «EG mellomrom H-E-T-E-R mellomrom». Khaled er også et navn, så Khaled skal ha stor bokstav. Jeg holder nede tasten shift og trykker på K. H-A-L-I-D. Jeg heter Khaled, og det har J-en i jeg og K-en i H i Khaled, stor bokstav. Så går jeg til neste linje. Jeg klikker inn i tabellen. Da skal jeg skrive Espen Hansen. Espen Hansen er et norsk navn. En i Espen og H i Hansen skal være med stor bokstav. Jeg holder inne shift-knappen og trykker på E. Så fikk jeg stor E. Så skriver jeg S. P-E-N, mellomrom, så skal jeg ha stor H. Jeg holder inne skift-knappen, trykker på H. A-N-S-E-N. Så jeg har altså to knapper som heter skift på tastaturet mitt. De ligger nede til venstre og nede til høyre, og jeg må holde den inne samtidig som jeg trykker på en tast hvis jeg vil ha stor bokstav.